Jetzt habe ich schon gesagt, wir kommen zum Beispiel halt. Ja, velkommen til denne pressebriefen fra Folkehelseinstituttet. Det vi ønsker å meddele og si at på grunn av disse bivirkningene fra om dødsfall I Danmark som følge av blodpropp etter å ha fått AstraZeneca-vaksine, så velger vi I Norge å sette AstraZeneca-vaksinasjonen på pause. Vi gjør dette og avventer da informasjonen for å se om det en sammenheng mellom vaksinasjonen og dette tilfellet med blodpropp. Og på grunn av meldte mistenkte bivirkninger I Danmark, så har også det europeiske legemiddelmyndighetene iverksatt undersøkelse av AstraZeneca-vaksinen. Vi har ikke noen data som tyder på at det en konklusjon, at det konkludert med at det en sammenheng mellom vaksinasjon og den hendelsen som rapportert I Danmark, men dette et forsiktighetsprinsipp. Så vi velger av den grunn å sette da denne vaksinasjonen med AstraZeneca-vaksin på pause mens denne utredningen pågår, slik at vi får tid til å få utredet om det en sammenheng. Dette jo ikke noen enkel beslutning å ta, å stoppe vaksinasjonen på denne måten. Og det som viktig å få frem jo at dette heller ikke innebærer at vi vil fraråde bruk av AstraZeneca-vaksinen fremover. Dette en vaksine som I utgangspunktet har god dokumentasjon, og vi vet også hvor viktig det å ha tilstrekkelig med doser fremover I forhold til å kunne dekke behovet for vaksinasjon mot covid-19 og sikre at vi har beskyttelse for så mange mennesker som mulig I risikogruppene så tidlig som mulig. Legemiddelverket går også nå nøye gjennom alle meldte mistenkte bivirkninger etter AstraZeneca-vaksinasjon og andre koronavaksiner, altså vaksinasjon med andre koronavaksiner. I Norge det så langt vaksinert 121.820 personer med AstraZeneca-vaksinen. Og denne pausen den innebærer da at vi stanser utsendelse av AstraZeneca-vaksiner fra Folkehelseinstituttet inntil videre. De dosene som sendt ut, de lagres forskriftsmessig på vaksinasjonsstedet. Så har vi også fått melding om at vi får litt reduserte leveranser fra AstraZeneca de neste ukene. Denne pausen vil jo medføre noe forsinkelser I vaksinasjonsprogrammet, altså hvor mange som blir vaksinert fremover. Og vi vil utarbeide en oppdatert vaksineleveransescenario på bakgrunn av den pausen vi tar nå. Takk.